Hei, mitt navn er Marianne Brudevold-Ek. Jeg er sivilingeniør i NCC. I det markedet som ligger foran oss nå, så er det gøy å være ingeniør. NCC trapper opp satsningen på store infrastrukturprosjekter i Norden. Derfor har vi samlet vår beste kompetanse i den nye enheten Nordic Large Projects, som jeg er leder for. Vi er på jakt etter flere nøkkelressurser til denne enheten. Vil du være med på å bygge Nordens infrastruktur i fremtiden? Da vil jeg ha med det på mitt lag.